Ah, støyen, lukten, deltakerne. Dette kommer til å bli bra. Og vi begynner. Norge, vi har en flott race foran oss som garantert blir proppfull med action, spenning, gjørmesprut. Yeah.
publikum tar av når sjåførene lager litt spektakel før start, og det lyser grønt. Norge, vi har et flott race foran oss som garantert blir kroppen. Thank you.